jeg synes jo til og med det sjokkerende at folk lar oss slippe inn ja. Og, bli, og lar oss være med å filme, ikke sant? For det jo noe som vi som journalister eller TV-folk tenkte at ok, ville vi noen gang sluppe noen inn døra vår med kamera og fått gå rundt og filme det de ville. Så det jo noe man kan være sjokkert over, ikke sant? Men, ja. Men hvis du tenker på opplevelse da, eller sånn for min del, den opplevelsen jeg husker best, altså når jeg har mest inntrykk, må jo ha vært I Libanon når vi drar og I det fattigste og farligste området I Tripoli, som en by nord I Libanon mot grensa til Syria, hvor vi møter unge gutter da, som har vært gatekrigere, som for to uker siden ble knivstukket og har drevet å slåss skutt mot hverandre. Og så plutselig står de der og venner på grunn av på grunn av arbeid som gjort med antiradikalisering. Man får de til å holde på med teater og sånne ting. De 17 år, de har drevet å bo på seg siden jeg var 12. Og så ser du bare at okay, det går an å få de her guttene vekk fra gata og gjøre noe mer fornuftig hvis det finnes et apparat rundt det. Og det å høre historiene deres om hvordan de har det, og man tenker selv, fy faen så bra liv jeg egentlig har. Det jo sånne ting som virkelig setter seg I ryggmargen, da. Og som gjør at jeg tenker at jeg heldig, da, som har det livet jeg har. For det jo det vi har gjort. Vi har jo gått inn I andres liv og sett på hvor forskjellige liv det går an å leve. Og da tenker man sånn, ja, det litt flaks og litt tilfeldighet, men også mange valg man har gjort som har gjort at vi ender opp der vi og man skal sette litt pris på det da I hverdagen, for jeg egentlig en sånn utaknemmelig person som bare går rundt og har det relativt fint hele tiden. Men den serien her jo, sånn personlig så det jo sånne ting som gjør inntrykk. Så det jo selvfølgelig også spennende å være på besøk og få innpass hos glamourmodeller, få et annet syn på de, på bikini fitness folk, og få åpnet synet sitt litt da, men det jo selvfølgelig de der de enkeltpersonene eller de menneskene man møter som setter mest inntrykk da, tenker jeg. Ja, ikke tvil. Gøy å få lov å møte folk som har tatt noen valg I livet da, som kanskje ikke bare har vært lett, og som kanskje hver dag betaler litt prisen for det valget. Men de fulle av håp og har modige. Altså, det veldig mange modige mennesker der ute som tar valg som kanskje vi ikke skjønner helt. Så det jo inspirerende og ja, sterkt på mange måter. Så det utrolig mye flotte damer da, men også menn som vi har fått lov å være med og møte, som det kjempegøy. Så du sitter igjen med mange minner? Ja, veldig mange minner. Gode minner. Som vi heldigvis får del med TV-serien, for vi har håndholdskamera, ikke sant? Det jo mange som gjør det samme, eller ikke gjør det samme som oss, men som opplever ting rundt omkring. Mens det fordelen vi har jo at vi har med kamera, vi kan formidle de her historiene til folk som ser på, forhåpentligvis. Så for dem åpner øynene litt, vi får bryte opp noen fordommer. Det jo det som litt målet med å gjøre noe sånt her. Og det jo veldig gøy å få lov til å imøtegå sine egne fordommer. Det jo kjempegøy, ikke sant? At du tror at verden sånn og sånn, og så oppdager du at nei, det ikke så enkelt. Verden jo litt mer komplisert, men det jo det som gjør det så spennende. Og så tenker du I utgangspunktet at jeg ikke fordomsfull. Nei. Og så får du døra I trynet, og bare, jo. Ja, ting var ikke akkurat sånn som jeg hadde trodd. Alle hadde gått av en sånn reise som vi har tatt av, men det derfor man kan få det gjennom ja, programmet. Ja, ja. Serien.